Takk til interpellanten Sve, som i interpellasjonen var opptatt av at Fremskrittspartiet hadde bygd mye ny vei. Han gikk litt, var litt mer raus i innlegget sitt, nevnte også Høyre. Men jeg kan vel si at alle partier i Stortinget, minus SV, var stort sett med på de utbyggingene som ble gjort i de 8 årene vi styrte. I 1962 så hadde også Stortinget en debatt. Da var det Trygve Brattelis motorveiplan som var oppe til votering. Og en av de som skulle jobbe med den motorveiplanen, han var akkurat ansatt i Vegvesenet. Det var Olav Søfteland. Når han gikk av som veidirektør for ganske få år siden, så var han veldig stolt over at han i hvert fall hadde fått realisert motorveien til Tønsberg. Fordi det som var målet for Trygve Brattelis motorveiplan i 1962 var å bygge 280 kilometer motorvei, så vidt jeg husker. I 1990, altså 28 år etter at motorveiplanen var vedtatt, så hadde vi 73 kilometer motorvei i Norge. Så bygde vi over 200 kilometer motorvei, 800 kilometer ny vei, mens vi var på vakt. Og det er vi fornøyd med, og vi er stolt av det, fordi det var, jeg har også sittet i transportkomiteen for sammen med herr Hoksrud, blant annet, representanten Hoksrud, på 2005-2009. Og da var aksjonen midtdelere, det var en av hovedsakene da. Da var det veldig mange møteulykker, det var krav om midtdelere, det var til og med biskopa som engasjerte seg. Så begynte man å satse på det. Og så kom det et nytt begrep som heter smal firefelts motorvei. Det var noen i Vegvesenet som var litt utradisjonelle, og som sørget for at veien fra Kløfta mot Kongsvinger fikk en smal firefelts motorvei. Og hva var fordelen med det? Jo, det var midtdeler, det var bedre trafikkflyt, det var trafikksikkert. Så når statsråden nå bruker faglige innspill fra Vegvesenet og andre, så tror jeg det er faglige innspill basert på ordtaket nød lærer naken kvinne å spinne. Fordi det er begrenset rammer. Det er jo det som er utgangspunktet nå. Rammene er satt ned, og da kan man bruke mange lange diskusjoner om det, om det er på grunn av Ukraina, eller dyrtid, eller inflasjon, eller andre ting. Men rammene for den neste NTP-en er jo ganske begrenset i forhold til det vi har vært vant til. Så får vi jo se da, jeg håper jo at statsråden manner seg opp og drar til litt i regjeringskonferansen, sånn at det blir noen mer kroner til samferdsel. Men foreløpig er jeg ikke overbevist. Og det som jeg tror vi må være veldig forsiktige med, det er å basere oss på stadig skiftende konjunkturer når det gjelder hva som skal være god vei. Fordi det å bygge for fremtiden, det å bygge landet sammen, det betyr at den må være fornuftig, ikke bruke opp alle pengene på noen prestisjeprosjekter. Han må strekke kronene så langt som mulig. Men han må ikke gjøre som representanten Hoksrud og andre ofte har nevnt med Brevikbrua, der nå er i gang og skal bygge den tredje brua, fordi at alle trafikkprognoser er sprengt. Og det er også et utgangspunkt som jeg må ta tak i, det er jo at det er prognosene riktige, eller er prognosene også preget av hva som er kostnadsrammene. Jeg har vært med ganske mange på å få høre at ja, den veien blir nedbetalt lenge før det var planlagt. Sokna-Ørgenvika på Riksvei 7 er snart nedbetalt, 7-8 år før tida. Men det var jo fordi at prognosene tilsa at det ikke skulle være så mye trafikk. Men trafikken øker. Så prognosene er noe som foregår i samspill mellom Samferdselsdepartementet og Finansdepartementet. Og jo lavere prognosene er, jo mindre behov er det for ny vei. Men jeg mener den må være realistisk, og vi som er samferdselspolitiker må i hvert fall tenke at nå må vi ikke bygge for fortiden. Vi må bygge for fremtiden, og vi må få landet til å henge sammen. Vi skal være med på alle diskusjoner om veinormaler og hvordan vi skal bygge på den enkelte strekning. Men vi må se konkret hvilke strekninger er det statsråden ønsker å nedskalere, og hvilke vil den beholde. Takk.